Det var tydeligvis litt av hvert faren til Dennis hadde vært med på. Men nå er vi øyeblikkelig hjemme. Hva er dette? Ruff hopper plutselig over i forsetet, stiller seg på bakbena og gir seg til å rundslike faren til Dennis i ansiktet. Men hvordan skal det gå? Bilen slinger fra den ene siden av gaten til den andre, og så setter den kursen mot Nilsens havgjære. Hvordan gikk det med deg, Dennis? Bare fint, pappa. Og denne fillebikkja, en fin stamtavle tilgir ikke alt. Ja, men pappa, Ruff kan vel ikke noe for at han er glad i deg? Så, Ruff, hold opp. Sett deg. Ikke slikk meg i ansiktet. Hør her, min kjære venn. Det er kanskje best du lærer at hverken hunder eller små barn skal hoppe over eller sitte i forsetet. Nettopp på grunn av slike ting som hender nå. Dessuten, skal jeg si deg, er det strengt forbudt å ha hunder på fanget når man kjører bil. Men hva er det som er skjedd her? Det er drivhuset mitt, blomstene mine. Så ja. Ikke ta det så tungt, Nilsen. Så vidt jeg kan se, har ikke skjedd så stor skade. De glassrutene som gått i stykket skal jeg naturligvis erstatte. Faren til Dennis klarte å få Nilsen i bedre humør. Han, Ruff og Dennis gikk inn for å spise, mens Nilsen forvisset seg om at skaden ikke var større enn noen knuste glassruter. Snart var det kvelden, og Dennis kunne ikke finne på flere unnskyldninger for ikke å legge seg. Forresten visste han jo at desto fortere han sovnet, jo fortere ble det morgen. Og det var ikke en hvilken som helst morgen, men begynnelsen til en spennende fotballdag. Klokken slo 7. Hjemme hos Dennis var Ruff førstemann oppe. De andre våknet etter tur, etter hvert som Ruff slikket dem i ørene. Hjemme hos Nilsens var det allerede fullt påkledd. Fru Nilsen holdt på med frokosten på kjøkkenet, mens Nilsen stod på hodet i en kiste på loftet for å finne igjen en fløyte som han mente han hadde gjemt fra den tiden han var speider. Men hvem kommer der? Inn gjennom Dennis' grind kom en liten skitten mann.